For å kunne motta e-post trenger du en e-postkonto. Vil du ha tilgang til e-posten din fra enhver internettoppkoblet enhet, må du opprette en webbasert e-post, en webmail. Gmail er Googles webbaserte e-posttjeneste. Når du skal opprette en gmail, så logger du deg på www.google.com. Du trykker så på fanen Gmail på menylinja, og velger Opprett en konto til høyre på siden. Du fyller inn med fornavn. Etternavn. Og ønsket påloggingsnavn. Du må også bestemme et passord for innlogging. Du velger et sikkerhetsspørsmål. Og angi svaret på sikkerhetsspørsmålet. Du må skrive inn en ordrebekreftelse. Lese gjennom vilkårene for bruk av tjenesten. Og trykke «Jeg godtar dette. Opprett kontoen min». Du har nå opprettet en Gmail-konto.